Og så når vi har uten spørre her, der det Hårek bare fra høyre bakhjul. Det ikke mindre tøft å si at Hårek ikke bare velger ut. Det tror jeg 120 hestekrefter nå, altså. Det går i... Du skal ha en greit bil for dagens bil for å holde følge, for å si sånn. Det ikke... Det ikke store kjøringskampene uteblir når det blir en svingetall. Så är det definitivt. Men det är häftigt att vi får se de bilarna här idag. Och nu ska vi se vad de får göra varsin start. De kommer starta en och en för säkerhets skull. Ja, for sikkerhets skyld. Det er 1 meter sikkerhetsmargin på hjernen. Det håper jeg alle er inne på. At bare holder den ene meteren unna. Det har gått veldig bra. Ikke vært tilløp til noen feil i Norge, så det går bra. Nå støysanger, og der startningen. Her startningen på en bra avsted for å bremse mer og inn i det på ferden. Her en kaffe og en vaffel. En vaffelkaka. Så mye løsning kjøpes løs i kanalet. Dette her han kjører jo 12-13 sekunder på denne filmen. Det over fort. Det ikke alls dårlig for å kjøre mot en så ros. Cirka 1000 hestekrefter i sin bil. Toppbil Gangster på Gardermoen har cirka 5000 hestekrefter. Kjøper rein dynamitt. Altså, den som ikke har vært på Gardermoen Raceway og sett en toppbil Gangster dragere, dere må bare en gang. Det sånn at vi kan kjøre 402 meter på under 5 sekunder. Ja, det fullstendig galet. Og han står på over 500 kilometer. Starten nu och jag håller gärna för öronen för det kommer låta rätt ordentligt. Har ni varit med bil absolut? Så är det faktiskt. Thank you.